turen til Trondheim, det gikk så jævlig at det var ikke gøy engang. Altså, det var forbikjøring av trailere i uoversiktlige svinger og bare... Vi lå mer i venstrefila, altså motgående kjørefelt, enn hva vi gjorde i vårt kjørefelt. De forteller om hvorfor de liker å kjøre i over 200 kilometer i timen på smale norske veier. Så har du andre som da kan bikke 300-350. Vi lot UP-sjefen få høre hva råkjørende forteller i Trygg Trafikks podcast. Man blir jo bare mer pirret til å på en måte dytte på dem enda mer. Men ja, det er litt spenning i det. Jeg tenker at det er ekstremt umodent og ekstremt lite respektfullt for både medtrafikanter og regelverket. I denne videoen ser vi tre menn som snur og kjører i motsatt kjøreretning på Osveien utenfor Bergen. UP-sjefen kjenner mange av miljøene. Hans folk tar dem stadig vekk i fartskontroll. Jeg trenger ikke å gå lenger tilbake enn 6. mai, da vi tok 10 førerkort i løpet av en natterstime, og hvorav den groveste hastighetsovertredelsen var 230 km i timen. Og i natt skjedde det igjen på Riksvei 7 ved Gol. Her på denne smale veien med 80-sone tok UP 2 biler i 172 km i timen. Det er jo en vanvittig fart, og på Riksvei 7 så er det veldig mye trafikk. Vi har mye trafikk mellom øst og vest, og vi har også en god del tungtransport. Så derfor så blir det mye ulykker. Når det er mye trafikk, så blir det mye ulykker. Så derfor så må man bare henstille til alle trafikanter at de tar det med ro og kjører forsiktig. Nå vil UP-sjefen ha en ny lov han tror kan få slutt på mye av villmannskjøringen. Vi ser jo hen til Danmarks lovgivning, hvor man for 3 år siden innførte lovgivning som gir muligheter til inndragning av kjøretøy. I løpet av 3 års tid nå så har de inndratt flere hundre kjøretøy. Typisk for fartsovertredelse, hvor man kjører over 100 km i timen for fort, eller hvor man kjører med over 2 i promille. I Danmark førte denne loven til at en nordmann ble fratatt denne bilen for godt i fjor. Nordenkorrespondent Joakim Reigstad, hvorfor ble dette innført i Danmark? Ja, det ble innført fordi at man i Danmark så at det hjalp ikke å ta fra førerkortet, hjalp ikke å gi høye bøter til denne gruppen trafikkforbrytere. Man trengte hardere skyts, rett og slett, og det betyr at hvis man nå i Danmark kjører det som heter vanviddkjørsel der, altså det vil si raskere enn 200 km i timen, eller raskere enn dobbelt hastighet, eventuelt med 2 i promille eller mer, så risikerer man altså å bli fratatt bilen man kjørte med, uavhengig av hvem som eide bilen. Hvordan har reaksjonene vært etter at dette trådte i kraft i Danmark? Det har vært ganske mange positive reaksjoner på dette her, faktisk, både fra politisk hold og fra politiet, som mener de har et bedre våpen mot denne type trafikkforbrytelser. Så er det selvfølgelig de som også påpeker at dette her blant annet gir en slags dobbelt straff til enkelte, at man straffer bileier framfor bilsjåfør ved å inndra bilen, men samtidig gjør det da kanskje det mindre aktuelt for bileiere å låne ut bilen til folk de vet er i, kan man si, risikogruppen for å kjøre alt for fort. Så er jo det avgjørende spørsmålet, har det hatt en effekt? Ja, det er jo litt vanskelig å si, men man har jo sett i Danmark som i Norge at trafikkdødsfallene har gått ned. Det skyldes nok flere forhold. Bedre, tryggere biler, bedre veier, nye motorveier som er bygd i Danmark og så videre. Men man måler jo dette her videre framover nå og ser jo at det faktisk har hatt en viss effekt, i hvert fall på hvor mange vanvittsbilister som tas. 2000 biler har danskene konfiskert og solgt, inntekter til statskassen, i løpet av de siste 2 årene.